Hallo alle sammen! I dag sitter jeg her med Helle Sagfugl! Hei! Jeg må bare si det, hun er en uoppdaget ful. Det dere bør gå inn og følge henne, for hun har så masse kreative ideer og så masse gode videoer, så det er bare lett å gå inn og følge meg. Fordi hun er mye flinkere enn meg, liksom. Så. Vi skal ha Say Anything Challenge. Gleder du deg? Nei. Nei. Jeg er dronningen av jump cuts. Jeg sier så mye dumt. Dette her kan bare gå én vei. For å være litt mer seriøse da, der. Say Anything Challenge, det er den vi skal gjøre i dag. Og det handler rett og slett om at vi skal sitte og si det første ordet som kommer opp i hodet vårt hele tida. Jeg sier det, så sier hun det, så sier jeg det, så sier hun det. Og tingen er at vi kan si sånn, og så sier ordet. Men hvis vi ikke finner et ord og venter sånn 5 sekunder, så er det kjipt for deg, for da teiper vi faktisk teip i trynet. Og jeg tenker det er verst for jenter, fordi når vi tar av teipen da, så river vi jo så å si av sminken nå, føler jeg, vet ikke. Ah, ja, nei, det går jo fint. Ja, det går fint for meg. Jeg tenker det er verre med deg med ansiktshår. Ja, jeg har ansiktshår, jeg, ja. Du har ansiktshår. Men det er sånn, jeg har jo dun liksom på siden her, det tror jeg kan gjøre ganske vondt. Nei, men kanskje noe av dunen forsvinner da, etter det, vet du, vet du. Takk for det løftet. Nå føler jeg meg mye mer beroliget. 1, 2, 3. Ball. Lys. Nei, nei, nei. Jeg sa meg selv ut. Jeg sa ball. Jeg har ikke sett på så mange sånne her. La oss bare... Ok, unnskyld. Ta vekk håret. Ja, det var fint. Og så fint. Veldig fin nå, altså. I gardin. Lys. Vindu. Lys! Gardin! Vindu! Lys! Gardin! Vindu! Skal vi kanskje gå til gaffa? Nei, nei. Jeg skal ta nye teiper, fordi den teipen funker ikke. Ja. Nå er det litt som om jeg også har briller. Ja. Oi, unnskyld. Nei, det var ikke så veldig sånn. Tone. Skøyter. Is. Gulv. Parkett. Snø. Sko. Krakk. Falle. Skole. Klokke. Bil. Time. Kantine. Mat. Stol. Bein. Og her øker vi teipforbruket, folkens. Dette er ikke for å redde regnskogen. Nei. Okay. Dette er for underholdningsverdiens skyld. TV. Bilde. Skjerm. TV. Det har du sagt før. Det har du ikke sagt med. Oi! Oh my god, jeg er så dårlig på dette! Teipen bruker øke nok en gang. Jo mer teip, jo bedre. Ta vare på miljøet, folkens. Bruk masse teip. Jeg tror det er dårlig budskap, men ok. Ja, det er et litt dårlig budskap. Oi! Ja, folkens. Jeg har fått nytt utseende. Dette er... Han har vært inne på konsultasjon for plastisk kirurgi, ja. Og det er dette vi fant ut at var den beste måten da. Så nå kan alle guttene komme og springe hans, altså. Det skjer nesten ikke engang. Men uansett, Jeg tok han som hadde briller, tok han brillene, og så tar jeg all teipen om øynene hans. Det er en veldig bra strategi. Det var strategi, det du ville, du ville ikke at du skulle ekstra beskyttelse i fjeset. Det var det jeg snakket planen din. Vet du hva, når du får sånn mark, det er på sånn X i fjeset, så er det sånn... Hit the mark. Du er litt utspekulert, altså. Blad. Tre. Gras. Grav. Vann. Arendal. Håndball. Fotball. Dør. Slag. Stein. Død. Kjøpesenter. Drammen. Oslo. Tveita. Karl. Haugesund. Det går skikkelig bra.
äckligaste ting. Ickrocke! Det är ventilationsanlägg. Stripper. Kuk. Vagina. Rumpa. Fötter. Okay. Sockar. Den ska jag vinna. Jag har aldrig sagt sko! Nu har vi. Nu är ansiktet ut mot mig. Oj, du kommer till håret då. Ja, jag har ju på en måte satt hela typen i håret ditt. Da. Ser du gott nu eller? Ja, nu börjar det bli lite torrt där. Julnissen. Julnissesäcken. Det är basically samma ord. Juleball. Mac. Data. Trefot. Fallout 4. Kassaapparat. Meny. Kassa, dör, köpmansdisk. Okej, rullband. Butikkhylla. Hylla, okej. Chokladmjölk. Chokolade. Boller. Bank. Mat. Tropp. Slakter. Gris. Ku. Katt. Indrefilet. Hund. Lykke. Katt, indrefilet. Ku. Nej, du har sagt ku. Jag har sagt ku. Nej. Yes. Oj. Det var lite spökigt. Det här spökelse på Danvike kom. Vi ser en annan frysbox. Det är en annan frysbox, ja. Ja, kanske någon stängde sig in i frysboxen och bara lossna. Båt! Hav! Fisk! Nemo! Edderkopp! Charles Webb! Jor liksom. Backe! Akbacke. Snö. Stativ. Kamera. Himmel. Sky. Sol. Planeten. Måne. Stjärnor. Verdensrom. What? Vad sa du då? Verdensrom. Jag tror du sa vannsov. Okej, verdensrom. Astronauter. Plaster. Sandra Bullock. Tape. Au! Au, det er et ord. Trullestav. Harpetil! Hermine. Det var jättevannende, men det lå bare med helt annet. Jeg synes Stian har gått ut deg, altså. Nå er det din tur. Ronny! Det er typisk. Sånn. Det var, jeg skulle ikke si det, Whisper Challenge. Si hva som helst! Si hva som helst, og jeg synes vi kom med veldig mange gode ord, altså. Det har du lyst til å peppe en til deg noen gang. Oh my god. Jeg tenkte vi bare skulle ta av litt på heisen på slutten. Ok. Sånn at du smiler liksom. Ok, det funker ikke. Men du kan få lov til å gjøre det her for meg også. Ja. Så nå, folkens, nå er det en ekstra runde. Tape som har sett opp. Det får du ikke lov til hjemme. Nei! Det blir ikke! Au! Har du sett noe? Nei! Herregud. Ok, nå får jeg ha hatt det. Men dette her var i hvert fall Say Anything Challenge. Å nei, nå begynner det å renne som jeg sa meg. Oi, nei. Hvis dere vil følge Helle, så fortjener møte med følgere, Helle Sangfugl, så trykker dere på fjesene, så jeg vet ikke om jeg får til sånt, jeg kan prøve det. Men hvis ikke, så ligger jeg på linken nede i description-boksen. Så er det viktig at dere tar tommelen opp og kommenterer om dere vil ha mer videre av meg og Helle, det som dere bare sier å si, fordi vi har klikket sånt, det er best from heaven, liksom, så ja. Det ser dere på den andre videoen først. Jeg har bare lagt en video på hennes kanal også, der hun intervjuer moi. Så det må dere få med dere, og så snakkes vi igjen neste gang jeg har en video. Så jeg skulle ikke si alle heller lykke. Åh, vi ønsker dere heller lykke! Ja!
heller ikke i hele sin style. Jeg har aldri noe skikkelig outro, egentlig. Disse tingene med meg bare har finnet på en liten trailer. Ååååå, kanskje det er greia di. Kanskje det er greia min. Det er du klart litt da, hvis du klarer å finne på noe hver gang. Ja, det er veldig... Det er oftest blir det sånn. Det er dumt, ok. Men når vi drar med teipen, så sier vi goodbye for now. Følg oss på sosiale medier. Ja! I sosiale medier har vi lagt om her i description box. Å, herregud. Å nei, av sminken min. Jeg gruer deg så bra. Hjelp meg. Åh. Nei, jeg får det ikke. Au! Ha det bra! Ha det bra!